I byen Paris i Frankrike, ved den fine plassen du Marseille, der bor vennene Kasper og Lisa. Hallo der! Står hverandre veldig nær, og snart forstår vi hva de er. Ja, beste venner Kasper og Lisa. Hun får en god idé, og så blir det snart jubel. Og katastrofe! De opplever så mye, så mye. De er venner som hjelper hverandre. Kasper og Lisa. Kasper og Lisa. Kasper og Lisa. Ja, de er beste venner, det er de. Kasper og Lisa. En beste venn. Kasper og Lisa. En beste venn. Kasper og Lisa. En beste venn. Ja, beste venn er de. Romrakett. Hallo, god dag. Du rakte akkurat. Bestvennen min Lise og jeg har laget en rakett, og nå skal vi fly til månen. Skynd deg da, Kasper. Vi skal ta oss snart. Vi ses i verdensrommet. Flytt deg litt da, Lisa. Klar, 3, 2, 1. Ta av! Pip, pip, pip. Vi klarte det, Kasper. Vi er på månen. Det var rart. Månen ser akkurat ut som stua vår. Se på meg nå, Kasper. Jeg går på månen. Og se! Et månemonster! Få se! Vær stille! Kan ikke dere gå og leke et annet sted? Jeg prøver å gjøre ferdig en ordentlig rakett i konkurransen. Hvilken konkurranse? Alle skal ta med en rakett i lekebutikken. De har en konkurranse der det er om å gjøre å komme høyest. Konkurransen begynner om en time, og jeg har tenkt å vinne. Raketten min kommer til å fly høyest og raskest. Hvordan virker den? Ikke rør! Du kommer ikke til å forstå. Det er for komplisert. Jeg synes det ser enkelt ut, jeg. Man setter astronauten og fallskjermen hans inni raketten. Så setter man raketten på plattingen, trykker på den røde knappen, og så tar raketten av. Enkelt! Og så hopper astronauten ut av raketten og daler ned på jorda igjen. Ser dere? Det er fantastisk! Kan jeg få prøve den? Kan jeg? Nei! Jeg vil ikke skyte den opp før konkurransen. Så, malingen må tørke litt til. Jeg kommer snart tilbake. Og Kasper? Ja? Ikke rør raketten. Ikke rør plattingen. Og du? Ikke rør den røde knappen. Hvilken røde knapp? Den som er her. Du er ikke noe morsom, Kasper. Det synes jeg. Tusen takk, Lisa. Bare hyggelig. Jeg lurer på hvor høyt den går. Kanskje helt til månen. Sikkert ikke så høyt. Men ganske høyt, tenker jeg. Swoosh! Hva er det du gjør? Jeg skal male raketten til Petter. Ser du? Han har glemt en bit. Men Lisa! Han blir sikkert glad for at vi hjelper ham. Han sa at vi ikke skulle røre dem. Men jeg rører den ikke. Penselen gjør det. Ja, men... Nei, jeg mener, du får ikke. Sånn, nå er den perfekt. Den ser akkurat ut som den på esken. Nå kommer vi begge til å få problemer. Gi meg den. Slipp den da. Ikke ta den da. Nei, den røde knappen. Katastrofe! Hvor ble det av
av raketten? Her! Og her! Og her! Å nei! Petter kommer til å bli kjempesinna! Men vi rørte den egentlig aldri. Og det skal jeg si. Du har ikke noe å si. Vi har ødelagt raketten. Hva skal vi gjøre nå, da? Vi reparerer den. Hvordan da? Vi må sette alle bitene sammen igjen. Det er enkelt. Og vi må legge inn fallskjermen. Og jeg aner ikke hvordan vi... Hvis jeg synger en sang, kommer du til å føle deg bedre da? Ikke nå, Lisa. Ikke vær lei deg. Vi reparerer sammen, for det er det venner gjør. De reparerer raketter. Lisa, det var en tåpelig sang. Jeg vet at den er tåpelig, men jeg muntrer det alltid opp når jeg synger. Ikke sant? Kom igjen. Vi må reparere raketten. Fest den lange delen A på den korte delen B. Brett fallskjermen en gang, og så en gang til. Fest skjøten, se på knappen. Det. Klikk raketten på plass på plattingen. Utrolig, den ble perfekt. Nesten. Forsiktig, forsiktig. Sånn. Men nå er malingen våt. Tørk nå da. Nå er den perfekt. Var det ikke det jeg sa? Jeg sa vi kunne reparere den. Dere har vel ikke rørt noe vel? Nei. Det er jo helt utrolig. Alt ser ut til å være greit. Konkurransen begynner snart. Så, blir dere med? Oi! Nei, så fin! Oi. Fantastisk! Oi. Neste deltaker er Petter. Er du klar til å skyte den opp? Ja, det er jeg. Dette kommer til å bli bra. Nå skjer det. 3, 2, 1, ta! Ta! Men hvorfor? Se om du får den til å fungere. Jeg går til neste deltaker og kommer tilbake snart. Men jeg kan dessverre bare gi deg en sjanse til. Jeg vet ikke hvorfor den ikke virker. Hva gjorde du feil? Jeg! Hvorfor tror du det var jeg som gjorde noe feil? Det var i alle fall ikke meg. Du festet langdel A til kortdel B. Ja, men brettet du fallskjermen på riktig måte? Ja, klart det. Og hva med skjøten C til knapp D? Festet du den? Jeg trodde du gjorde det. Nei! Kasper og Lisa, vet dere to noe om hvorfor den raketten ikke fungerer? Jeg tror kanskje Lisa vet noe. Jeg tror Kasper også vet noe. Dere rørte den allikevel, ikke sant? Selv om jeg sa dere ikke skulle. Unnskyld. Ja, unnskyld. Vi mente ikke å ødelegge den. Og vi prøvde å reparere den. Jeg malte til og med en ny stripe på den. Ja, hun gjorde det. En veldig fin stripe også. Takk for det, Kasper. Bare hyggelig. Dere vet vel at man ikke skal leke med andres ting? Særlig ikke mine. Jeg gir opp. Men Petter, vi kan reparere den. Det vi må gjøre er å feste skjøten C til knapp D. Sånn, nå burde den virke. Petter! Nå virker den. Er du klar, Petter? Ja, vi er klare. Dette bør helst funke. Kasper, Lisa, begynn nedtellingen. Sikker? Vi? 3, 2, 1, ta av! Hei! Oi, wow.
Og en perfekt landing. Strålende, Petter. Du vant! Jeg har en god idé. Vi burde lage fallskjermer til i raketten vår også. Kom igjen, Kasper. Ha det. Ha det bra. Vi ses på månen.